Hei! Hallo Løken! Velkommen til en ny video. Jeg bare skulle slå av lyden her. Om noen få sekunder og få minutter så starter årets første formuleløp. Og nå jeg skal faktisk filme meg selv med mine reaksjoner på det løpet her. Ja, sesongen starter som alltid i Australia. Og jeg har forpistingen her. Jeg har blant annet bollebrød, potetgull, kakao. Klokka er jo... skal vi se, jeg skal bare finne frem klokkesletta. Ja, klokka er 6 om morgenen. Så det passer veldig bra da. Alright, la oss få lyden tilbake. Oi, ser det sånn det er Red Bull som står igjen. Langt. Her og kommer seg ikke på plass. Ja, da vil det fort bli en ny oppvarmingsrunde her. Hvis han har fått stopp på bilen, det kan se sånn ut. Ja, da blir det som du sier, det blir nok en ny formation lap, ja. Da hadde Kyat stoppet helt i startkuden, og de må kjøre en ny oppvarmingsrunde på fjernende bilen. Alright, nå er det på fjernet bilen til Dali Kyat, så nå stiller bilen opp på plass igjen. Ja, nå er vi litt her, jeg tror det er bilen til bøtten som ryker av. Det er altså 58 runder som skal kjøres. Vi har Lewis Hamilton til høyre i bildet, vi har Nico Rosberg til venstre, og der er vi i gang, og det er en svak start av Hamilton. Åh, Vettel! Som skal være først her nå, eller vil Nico Rosberg klare det? Så låser Nico Rosberg opp, men det er faktisk Sebastian Vettel som har rett i tett, og en dårlig start av Lewis Hamilton som tapper masse plasseringer. Ja da, veldig bra jobba, Vettel! Du tok Mercedes-kutt da! Bra! Ferrarien da, som er i tete, og det er Vettel først foran Kimi Räikkönen, og Nico Rosberg på fjerde. Max Verstappen. Det er runde 9, og Hamilton har enda ikke kjørt forbi Max Verstappen. Ja, ja. Det er som... Kom igjen, Verstappen. Hold ham bak. Du er tidens yngste Formel 1-fører. Du kan det. Arved, du har hatt Formel 1-egenskapen dine etterfølgt av faren din. Oi, se på... Nå er det under 12, og det er fight mellom Charles and Palmer, som er nygommer, og mot vinden Bottas. Ja, ja, han nygommeren har ikke mye guts. Han har veldig mye guts. Han har ikke fallet inn og pelt. Her kommer han i slipstreamen. Og de er klare med medium, ja. Da skal han kjøre løpet ut på disse mediumdekkene. Han satser på medium. Ja, nå har førerne mulighet til å bruke 3 sett med tørrværsdekk. Og i denne her så er det Supersoft som er... den røde stikk med rød stippe på, og så har vi soft som er gul stippe på, og så medium som er med hvit stippe på. Så ja, ja, da har førerne flere valgmuligheter. Ikke verst. Åh, Gutierrez, han har kjørt ut. Åh, han som kjører for Haas. Der er en bil som ligger opp ned! Det er Alonso! Oi, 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 hva skjedde der? Fy faen, se på bilen! Fra min synsvinkel så ser det veldig stygt ut. Alonso har det bra. Ok, jeg må få finne frem Snapchat. Ok, dere skal få se hva som skjedde på Snapchat. Det der ser veldig stygt ut.
Åh, fy faen. Nå, det er mye vrakrester på banemarka nå, så de må sende ut sikkerhetsbilen for å få rydde opp. Safety car deployed. Det er så jævla stygt. Ok, da er det flaks, så vi må se hva det er som skjer da. Dette er jo sikkert rydde opp. Ok, bare stoppe her et øyeblikk, så vi kommer tilbake, kommer snart tilbake med fortsettelsen av løpet. Ok, nå er løpet i gang. Ok, nå er løpet i gang igjen, og ja. Verstappen tror jeg skal gjøre et forsøk. Jeg tror også Hamilton vil gjøre et forsøk mot Sainz. Ja, men de har faktisk ikke det resvingen oppe. Ok. Nå skal jeg bare gjøre noe. Ok. Nå får de lov å bruke deg resten allerede med en gang. Dette er nytt for meg. Okay. Vettel leder, Rosberg nummer 2, Raikkonen 3, Ricardo 4, Verstappen 5, Sainz 6, Hamilton 7, Massa 8, Grosjean 9 og Hülkenberg nummer 10. Hæ? Hvor er Sjaan på 9'ene? Yes, blir det poeng til Haas? Det får vi se snart. Ok. Det har ikke skjedd så mye akkurat nå. Så alt kan skje. Det er bare gått 22 runder. Og det har jo gått en time, så det er ikke over enda. Åh, problemet på Kimi. Kimi Räikkönen, ja, det brenner også. Oi, oi, oi. Brenner i motorrommet her nå. Ja, ser sånn ut. Oi, luftinntaket. Nei, det er på tide å skjønne. Du må komme deg ut. Hva sa det? Den tok ikke mange tider, eller ne? For Kimi Räikkönen lå altså på en tredjeplass. Det sies jo... Ja. Kimi er ute med... For å prøve å ta igjen forslaget. Motor i hul fremme. Ja, det er Eriksson. Jeg ser nå på Valtteri Bottas. Nå er han nære... Nå har Marcus Eriksson fått en drive-thrust da, fordi de jobbet med bilen hans når de fikk det 15-sekundesignalet. Og det er en brudd på reglementet. Men nå kanskje, skal vi se om Sainz gjør først et forsøk. Nei, det gjør han ikke. Heller ikke Max Verstappen. Ok, dette er runde 9, og det er en kamp mellom nykommeren John Palmer med de to Toro Rosso-førerne. Det er kampen om 9.-plassen, og skal si at han, Palmer, han gjorde veldig god jobb til å forsvare plassen sin. Det kan bli spennende å se. Så vi bilen til Lewis Hamilton, og nå er det under sekunder som skiller Hamilton og Sebastian. Runde 51, og Vettel har klart å ta igjen Hamilton. Wow, klarer han, blir det andre. Ok, hva skjedde der da? Hvem som skjedde? Ja, han har vært av vannet litt dør. Ok. Ok, Vettel, prøv å slå forbi ham. Han er ikke nære nok nå til å gjøre et kjøringsforsøk, men nå kan han virkelig presse. Bruk DRS-en, prøv å presse opp så mye du kan, Vettel. Du kjører, du er mye raskere enn Mercedes. Oi, det blir en jævlig greit. Han kjører den soft. Ja da, det ser veldig bra ut. Ok, jeg får bare håpe at det blir splitt på podiet i dag, på pallen i dag. Det er sant. Det tror jeg vil være viktig med tanke på resten av
sesongen, også frontvingen sin. Ja, jeg tror det. Ok, det som Verstappen kjørte på teamkameraten Sainz. Nei, nei, dette ser ikke bra ut. Sekunder som skiller Lewis Hamilton og Sebastian Vettel. Og det er bare fire runder igjen. Ja, han ikke nærme nok. Nei, han er ikke det. Men det altså fire runder, da, som har gått 36 runder mot Vettel sine softdekk, som har gått 18 runder. Kom igjen, Vettel. Du har bedre dekk enn han har. Det ser ikke helt lyst ut for Vettel om han skal klare dette her, og nå låser han også. Ai, Vettel! Hva er det du driver med? Han kom seg ut på banen igjen, så han berger en tredjeplass. Åh. Men nå kan Hamilton slappe av, han vil bli nummer to. Åh, han har kjørt ut i nest siste sving. Det var... Åh, det var veldig synd, veldig synd. Han er på vei mot en fjerdeplass på hjemmebane. 16. Ja, stemmer han der. Ja, ja. Nico Rosberg vant Australisk Grand Prix. Uten å bli verdensmester. Men nå går Nico Rosberg over mål som vinner her i Australia. Vinner foran teamkamerat Lewis Hamilton. Sebastian Vettel kjører inn til en tredjeplass. Se her, her kommer altså Romain Grosjean fra Frankrike, kjører for det helt nye Haas-teamet, og fullfører dette løpet her på en sensasjonell... Det er helt fantastisk! Haas på Haas første løp, 4 poeng! Den er så veldig, det er så veldig bra! Kjempebra jobbet, Haas! Så jævla kult! Jetta! Yes, well done, well done. Good job. Yeah! Awesome, guys, awesome. Thank you very much. Great time, great start to the season, man. Ja, en bra start og en viktig start for meg, Grosjean og Haas-teamet. Skal gjerne ha fått de på pressekonferansen også. Skal vi høre radio? Checkered flag, Roman. Checkered flag. Absolutely amazing, dude. Ja, dette er som en seier, sier Grosjean. Det er klart, han var jo heldig med denne rødflagg-situasjonen, men uansett, veldig, veldig sterk. Oi, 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 oi. For et løp. Bortsett fra dobbeltseier til Mercedes, og... krasje og løveplagge til Alonso, og så er det poengplass til Haas. Det er en fantastisk presentasjon, ass. Og da er det altså Nico Rosberg som leder mesterskapet. Det har han ikke gjort siden Italias Grand Prix i 2014. Vel, vi har sett, folkens. Det var mine reaksjoner på Formel 1-løpet i Australias Grand Prix. Og så var det snart resultatlista, og poengstillingen etter ett løp. Jeg tror ikke jeg vet, ja, kanskje vil du ha med, ja. Men da, jeg har med både førermesterskapet og konstruktørmesterskapet. Så tusen hjertelig takk for at du så på denne reaksjonsvideoen. Hvis du vil se mer, hvis du vil se mer reaksjoner fra Formel 1 innen dette året, skriv i kommentarfeltet under. Da har jeg mye i det gamet å gjøre, så tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke om du ikke liker, abonner deg de. Og hvis du er Formel 1-fan, abonner, så anbefaler jeg å abonner på denne kanalen, altså. Jeg vet det. Alright. Ha det bra!